si pop-pop-pop. Takk at alle foran deg jo er pop-pop-pop. Hvordan går det med dere? Ja, det er bra. Det er godt. Skal du med deg? Ja. Det var stor rekord. Dere er jo god, sa dere. Nei, nå skal vi bort på Rorbo her. Skal vi gå på det? Men jeg kan være angri på det. Jeg er så omgjengelig, det. Sønt om oss også. Takk for meg, Minne. Ja. Er de glad å gi meg en og Karl Johan? Banker hjertet med en nå for meg. Ida! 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 Gjem seg. Hva er spring? Ida! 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 Hva gjør du til, skjønne? Skal vi gifte? Ja, faktisk. Hva tror du har kjøpt det? Gull, det er gullrøtter. Jeg kommer med en kall laks om i dag. Nei, jeg har gullrøtter også kjent på. Det er vår festklubb, da. Kan jeg få bygge deg på en veldig så liten? Fineste frukter jeg har fått skapt i et natt. Det er drømmen for vårt alle. I denne skribenatt. Ja, vi skal kose vårt i kveld. Det er vi fineste skjønnet. Vi kan ha oss en appertips. Skal ikke være med helt i tatt ut i skjønnetens komplett. Kompisen vet ikke om jeg skal flir eller skrive på den. Vi er med på Rorbua i kveld. Jeg kan by dem ses på den vakreste kortjakken som er bygd. En vodka for dere som liker. Litt rødvin som er bygd. Og jeg må vaske meg. Jeg må stresse. For å få til meg palmolivesoppa mer. Den er ikke god. Og ta til hua, men jeg må stille på i kveld. Hør, vi har kandis og sjokolandis. Det koster nesten litt noen bakarapparappa. Vi har sjalusi og industri, dansepenne, lukrati. Every time I saw you here, believe me baby. Every time I saw you here. Kan jeg få by deg på en veldig skriften? Gullrot! Kan jeg få en lån? Kan jeg få en lån? Litt for mye. Jeg har candies på stang, jeg tror. Det skal vi høre! Åh! Nei! Bye bye, baby! Du har plaksa i... Nei, jeg skal få meg vann med her!